skal jeg starte med motorblogging. Det flere av dere som har kommentert på videoene mine, og så har dere spurt om hvorfor ikke jeg kan starte med video, motorblogging. Det eneste som har gjort at jeg ikke har gjort det foreløpig, fordi at på en YouTube-kanal så det som regel lurest å ha bare én type videoer. En annen ting som har gjort at jeg ikke har startet med blogging, språk faktisk. Scheisse. Og den siste, men aller viktigste grunnen til at jeg ikke har startet å motorblogge, at jeg er lat. Men så har det skjedd en del ting i det siste på YouTube, som har gjort at jeg har fått litt lyst til å gjøre det allikevel. Ikke bare fordi folk har mast på meg, men fordi det faktisk har blitt et ganske stort miljø for bloggere, norske bloggere på YouTube. Norge er jo alltid sist ute med absolutt alt, og det gjelder også selvfølgelig da motorblogging. Dette norske bloggmiljøet har smittet litt grann opp på meg da, selv om jeg faktisk egentlig ikke har blogget. Så nå det de som ser på videoen min nå, det nesten bare folk fra Norge faktisk, selv om jeg har sånn engelsk tekst og beskrivelse og sånn. Da jeg startet kanalen min, så var de aller fleste som abonnerte på meg fra England og USA. Og så prøvde jeg faktisk å vlogge på norsk, men det var så jævlig pinlig at det bare, nei, det var det bare funket ikke. Og så det litt morsomt også å starte med den vloggingen akkurat på det tidspunktet her, eller med motorvlogging da, fordi for eksempel i England nå så har det miljøet blitt veldig mye mindre. I det siste, det flere av de store som har rett og slett lagt opp. Det som gjorde at de vloggerne fikk trafikk på vloggene sine, var jo at de pratet med hverandre, og så møtte de hverandre, de hadde treff og så videre. Men nesten alt det har blitt borte. Men i Norge så har det startet opp, og da har vi da han berømte, selvfølgelig, Erling, som egentlig hadde en vanlig vloggkanal, men som har startet å legge ut noen sånne motorvlogger innimellom. Og så har vi de to gutta fra Greåker, Sarpsborg. Det jeg trenger hjelp da, til av dere å faktisk finne ut hva jeg skal prate om. Så hva vil dere at jeg skal prate om? Og det ikke veldig lett for meg faktisk, fordi at dere abonnenter type mellom 12 og 100 år, tror jeg. Så tema for å finne noe som passer til alle faktisk ikke så lett. Men først, i hvert fall, hjelp meg da med å skrive under i kommentarfeltet hva du vil at jeg skal prate om. What the fuck? Tusen takk for at dere så på, og skriv i kommentarfeltet under hva dere vil jeg skal snakke om i neste motorblogg. Og den laster jeg opp om en uke, så ses vi da. Takk for i dag.